Det var klokka 11, og vi har den store glede av å ønske dere hjertelig velkommen til Skolen fra Cappelen Damm. Skolen fra Cappelen Damm er Cappelen Damm sitt digitale svar på fagfornyelsen, og her får du læremidler i alle fag for alle trinn i grunnskolen, første til og med 10. trinn. Ikke sant det, Dag Petter? Jo, og det vi må få lov å si er jo at vi har hatt rekordhøy bruk i år, og vi setter brukerrekorder hver eneste dag, som tilsier at vi har gjort mye riktig. Men det er også viktig for oss å si, nå kommer det snart et nytt skoleår, og da vil mye mer av altså innhold også være på plass. Og til skolestart vil dere nå møte fyldige årsplaner i alle fag og alle trinn. Og så skal vi også vise dere noe som sørger for at dere kan gjøre utrolig mye elevaktiviteter i vårt nye produksjonsverktøy som vi snart skal vise. Men først, vi har jo med oss noen som vi sikkert har brukt skolen mye, men noen som ikke kjenner det så godt. Så jeg synes at vi skal vise litt knyttet til hvordan man kan ta det tverrfaglige, det overordnede læreplanmålet inn i undervisningen, Kjetil. Ja, det skal jeg gjøre, men først skal jeg bare si at den siden vi nå er på, det er det vi kaller for lærerfront. Det er den siden du som lærer kommer inn på når du logger deg inn på skolen fra Cappelen Damm. Og her ligger en rekke ting som du vil få nytte av etter hvert som du blir mer og mer kjent med skolen. Blant annet denne snarveien inn til en samleside for alt det tverrfaglige innholdet vi har lagd i skolen fra Cappelen Damm. Og det tverrfaglige er jo, som Dag Petter sa, det er jo knyttet opp mot de overordnede læreplanmålene i fagfornyelsen, altså bærekraftig utvikling, demokrati, medborgerskap, livsmestring og folkehelse. Her har vi laget en rekke konsepter for første til og med 10. trinn. Så nå skal vi ta dere raskt igjennom de ulike konseptene som dere da finner på denne samlesiden, og som elevene deres vil finne igjen under de ulike fagene som da eier de ulike overordnede læreplanmålene. For første til fjerde trinn så har vi faktisk fått med oss en tøydokke på laget her. Han heter Bom, han er kjøpt på internett i utgangspunktet, eller jeg vet ikke, han har sikkert lært seg en del nå, men da vi fant han så kunne han ingenting, og han måtte lære seg alt. Alt det Bom lærer seg, det presenterer han da gjennom sin egen TV-kanal som heter Bom TV. Og gjennom denne TV-kanalen, som skal minne litt om YouTube selvfølgelig, så formidler han alt det han har lært seg denne dagen eller i løpet av denne uka. Og temaene er jo selvfølgelig knyttet opp mot overordnede læreplanmål. Det kan være at han har lært seg at man ikke trenger å kaste alt, men at man faktisk også kan gjenbruke en del. Han får lære seg om demokratiet gjennom 17. mai. Han får lære seg at han har egne følelser. Han må passe seg i trafikken, og så videre, og så videre. Så dette har blitt mange ulike episoder som da ligger enten som egne små filmsekvenser, eller at vi har knyttet dem opp i læringsstier. For alt læringsinnhold i skolen har vi strukturert og organisert i det vi kaller læringsstier. Og en læringssti kan ha mange ulike komponenter. I dette tilfellet her så ser dere at dette ikonet her nede i venstre hjørne, det er da vårt ikon for en læringssti. Klikker jeg på den, så får jeg opp alle de komponentene denne læringsstien har, som for eksempel en film som passer perfekt til å starte en undervisningsøkt med, som da etterfølges av en rekke oppgaver dere kan bruke enten som en del av en plenumsundervisning, eller at dere har delt dem ut til elevene deres via vårt tildelingsverktøy, som jeg skal fortelle mer om senere. Så det var altså Bom, tøydokken vår, som da er kjøpt på internett, men som nå er i ferd med å bli en god samfunnsborger. Vi har også en egen språkbank her. Dette er per i dag hardcore begrepstrening på de 22 vanligste språkene man kan finne i norske klasserom. Dette er et univers vi kommer til å utvide kraftig i løpet av denne våren og hele neste skoleår. Vi bestemte oss veldig tidlig for at nettvett det skulle vi inkludere i vår løsning. For vi vet i et digitalt klasserom så er det veldig lett å bryte en eller annen nettvettregel. Det kan være at Ola har stjålet passordet til Lise,
eller at Knut ble mobbet på sosiale medier dagen før. Dette er jo en ting som lett dras inn i et klasserom. Så her ligger det da 8 ulike undervisningsopplegg dere kan bruke, knyttet opp mot Redd Barna sine, ja, nettopp 8 nettvettregler. Og her har vi gjort et lite grep som jeg tror er litt uvanlig for et læremiddel, men vi har nå likevel gjort det. Vi har fått med oss 8 YouTubere på laget, og hver av disse YouTuberne presenterer hver sin nettvettregel og bruker på sin egen måte. Så her blir man kjent da, eller elevene kjenner jo mange av disse her fra før, men her blir i hvert fall vi som lærere kjent med de som de kaller seg selv for influensere eller påvirkere, altså folk som påvirker våre barn til daglig. Så hvis det er behov for å bruke nettvett inn i undervisningen, så finner dere undervisningsopplegg her under nettvett. Vi har kalt det nettvenn, altså motsatsen til nettroll. Masse sanger, det vet jeg at Dag Petter, han ville egentlig at vi skulle ta mange av disse sangene her, men det har jeg sagt at det gjør vi ikke. Så vi hopper rett over til podcast-seriene våre, som en av dem ligger. Kan du få lov å anbefale Bom-sangen da, Kjetil? Ja, Bom-sangen er veldig bra. Elevrådet Frankoppenland, som er Norges første og podcast rettet mot undervisning og til bruk i klasserommet. Tanken her er at det skal være gode oppspill til muntlig aktivitet i timen. Hver episode tar for seg et dilemma, et tema som da vårt elevråd diskuterer. Dette er dilemmaer, spørsmål sendt inn fra elever andre steder i Norge. Altså oppspill til muntlig aktivitet. Hver episode er på en 10, 11, 12 minutter. De vil dere også finne igjen selvfølgelig inn under ulike fag i skolen. Vi har mange samarbeidspartnere som vi da bruker for det er verdt. En av dem er Munch-museet. De spurte om vi var interessert i et samarbeid, fordi ja, dette er litt skryt, men de synes at vi lagde så mye fint, og vi sa selvfølgelig ja til det. Så vi har et fint samarbeid med Munch-museet, noe som har resultert i mange undervisningsopplegg rundt Munchs liv og virke. Og det skal jeg love dere, jeg har vært igjennom disse her, og her ligger det mye mer enn kunst og håndverk. Her ligger det også en god dose livsmestring. Og et herlig undervisningsopplegg rundt selfies og andre selvportretter, for det var kanskje Munch som var den første til å ta selfie. Så da vet dere det. Filmer om naturfag selvfølgelig, masse tilrettelagte og tilpassede tekster i vårt eget naturvike. 560 dyre- og plantearter har vi samlet der. Perfekt til bruk hvis elevene skal skrive en fordypningsoppgave om en eller annen plante eller et eller annet dyr. Vi har til og med vår egen superhelt, han heter Urban Legend. Han er skapt av en veldig hyggelig kar fra Groruddalen som heter Josef Johannes. Og i dette opplegget her, som er et flerfaglig opplegg norsk-engelsk, så vil elevene blant andre ting lære seg å lage sine egne tegneserier. Her ligger også alle tegneserieheftene på norsk og engelsk. Urban Legend. Min favoritt her er den her. Det er YouTubere sjekker ut, og merk, her er det ikke YouTuberne som skal lære elevene noe, men de oppsøker eksperter eller folk som lærer elevene noe. Og vi har sendt denne YouTuberen her som heter Multiguro rundt omkring i samfunnet for å prøve å finne ut hvordan ting egentlig funker. Så han har vært i fengsel og snakket med en veldig trivelig fengselsansatt og en hyggelig fengselsinnsatt. Han har vært på Romsås og har fått en fin samtale med mange ungdommer som bruker kebabnorsk som sitt daglige språk. Han har sjekket ut hvordan det er å være hjemløs. Han har vært i rettssalen på Stortinget, e-sport, Gullbarbie, ja, mange, mange ting som dere vil da finne i denne serien, som selvfølgelig også vil ligge under de ulike fagene i skolen fra Kappeland. For ungdomstrinnet, eller dere vil jo selv velge hvor dere vil bruke de ulike tingene her, selv om vi har forhåndsplassert dette her på de trinnene vi mener dette her hører hjemme. Men på ungdomstrinnet så tror jeg at denne podcast-serien med Tale Marie Krohn Engvik eller Helsesista kanskje hører mest hjemme. Det er en podcast-serie i fem episoder som tar for seg ulike temaer. Det kanskje kan være litt vanskelig å snakke om. Jeg og Dag Petter synes i hvert fall det. Så her ligger dem, bruk dem som dere selv vil. Det var altså de tverrfaglige ressursene her, og vi har en annen ressurs, Dag Petter, som jeg vet du elsker å snakke om. Ja, ta oss til biblioteket, Kjetil. Nå skal vi snart gå inn og se på fagene og hvordan vi har bygd opp dem i skolen, men det her
her er lyst til å slå et slag for. Fordi vi har nå gjennom 5 år jobbet med hele skolen, men også biblioteket var jo noe av det første vi startet ut med. Og vi ønsket å kunne tilby kvalitetslitteratur til alle elever på alle trinn i grunnskolen. Og det er noe som tar tid, men nå har vi fått med utrolig mange på laget, sterke norske forfattere. Så her er det kvalitetslitteratur knyttet til alle trinn og i alle sjanger. I tillegg så har vi mange forfatterportrett man kan jobbe med. Her er, vil du jobbe med veileder av lesing, småbøker. Du har masse bøker knyttet til det. Vi har samarbeid med Oxford University Press, som gjør at vi har masse titler også på engelsk. Så, det som er også viktig å si er jo at vi har satt lyd på veldig mange av bøkene, og også lydkulisse i og med at vi også eier Storytel, eller Storytel er en del av Kappeland. Så skal du for eksempel til matfriminuttet, la elevene høre på noe, så får de høre en god bok, men også med spennende lydkulisse til. Jeg vet ikke om vi kan hoppe kjapt inn på første til fjerde. Jeg liker veldig godt Bokene Bruse på Badeland, Kjetil. Så bare spill av litt, så hører vi. Haren tok dem med seg inn på et lite rom, hvor det var gjenglemt badetøy. Hun... Ja, det var rart. Det holder. Og det er en veldig enkel bokleser der. Du bare setter på play, og så går boka, og elevene sitter sånn tentelys og hører på. Det jeg sier det fordi vi har vært inne i, vi har jo testet mye i skolen, og en gang vi var inne i et klasserom, så var det, da var det mattrimut, og det var akkurat det her som skjedde. Elevene satt og hørte på Bokene Bruse i Badeland. Så, ja. Men titler, snart begynner vi å nærme oss 500. Så her skjer det hele tiden at vi legger ut flere titler. Så biblioteket i seg selv, er jo en stor, stor verdi i skolen. Men da, Kjetil, tror jeg vi må hoppe litt inn i fag. Vi starter på første trinn. Vi skal inn i fag, men før det skal vi ta en liten snakk rundt aktualiteten vår. Et av målene vi hadde da vi begynte å lage skolen fra Kappeland, det ene var jo at vi skulle være visuelle og tilrettelagte. Det andre var at vi skulle prøve å være aktuelle og tidsnære. Så i skolen fra Kappeland så vil du alltid finne undervisningsopplegg rundt aktualiteter. Det være seg merkedager, for eksempel 17. mai eller 1. mai, som vi selvfølgelig skal lage god undervisning rundt, eller ting som plutselig skjer i et samfunn. Det kan være korona, eller det kan være klimastreiken som tusenvis av ungdommer satt i gang for 1,5 år siden. Og det vi tenker på når vi lager undervisning rundt aktualiteter, det er at vi ønsker at det skal være gode oppspill til de overordnede læreplanmålene. Så eksempel på det kan jo være presidentvalget i USA, glimrende oppspill til å lære mer om demokratiet for eksempel. Eller da vi hadde om TV-aksjonen Plast i havet, fint oppspill til å lære mer om bærekraftig utvikling. Så dere vil alltid finne, hvis det skjer noe, enten det er merkedag eller ting som skjer, så prøver vi å lage god undervisning rundt det. Og hver fredag så har vi også en nyhetsquiz som tar for seg nyhetsuka som har gått fra 3. til og med 10. trinn. Da skal vi inn i fagene, og som vi sa her i stad, så har jo du som lærer, du har tilgang til alle fag, alle trinn. Og nå har jeg gått inn som, jeg agerer her som en lærer, en fiktiv lærer som heter Anne Mette, og jeg kommer inn i første trinn, og det er den siden eleven også vil se når elevene logger seg inn i skolen. Det du kan gjøre som en elev ikke kan, det er at du har en trinnvelger her borte i venstre hjørne som gjør at du raskt kan navigere deg mellom de ulike trinnene fra 1 til 10. Du kan også navigere deg raskt mellom fagene som da finnes i skolen. Du som lærer har også tilgang til å søke på alt innhold i skolen, altså alle fag, alle trinn 1 til 10, og det gjelder seg filmer, bøker i biblioteket og så videre. Alt det du sender til deler dine elever, som jeg snart skal vise dere, det vil elevene finne igjen under denne knappen her som heter «Fra lærer».
Nå tenkte jeg vi skulle gå en tur innom matematikkfaget, og det jeg nå viser her sånn, man trenger ikke å være førsteklasselærer for å få utbytte av det her. Jeg håper at dette her også skal være representativ for alle fag for. Vi er jo et visuelt sted hvor dere vil finne mange filmer som dere kan bruke til å igangsette undervisningen med. Mange av disse filmene her vil fungere supert som førforståelsesaktiviteter inn mot de temaene dere skal, eller elevene dere skal lære mer om. I dette tilfellet så kan det for eksempel være sortering. Nå jeg inne på matematikksiden til første trinn, og det dere ser her, det temamapper som tar dere inn i ulike øverom. Som vi nå, per i dag, så det tonivådifferensiert, men vi kommer med adaptive løsninger i matematikk, men også i engelsk og norsk. Men det å sitte og øve er jo ganske kjedelig, eller det er jo nødvendig, men å bare gjøre det, det ønsker vi jo ikke. Så her på denne siden her så vil dere også finne ulike aktiviteter dere som lærere kan bruke til å skape engasjement, til å sette i gang undring, til å få elevene deres skrudd på det som skal læres. Bak denne starter-knappen her, og så ligger det blant andre ting en rekke filmer som dere kan bruke til å sette i gang undervisningen med. Så jeg tenkte jeg skulle vise en av dem her. Så la oss nå tenke oss at vi er førsteklasselærere. Vi skal inn i en time. Du har jo selvfølgelig forkant av denne timen delt innhold med dine elever som du ønsker at de skal jobbe med. Men de kommer seg inn, kanskje de setter seg en hestesko rundt den digitale tavla, eller at de sitter sånn som de pleier å sitte, hva vet jeg. Men du setter i hvert fall på denne filmen her. Oi, oi, hva skjer her da? Det var litt av et uvær, ikke sant, Mose? Nå er det jo høner og griser overalt. Hvordan kan du rydde opp i dette da? Kanskje du trenger litt hjelp? Kan dere hjelpe, Mose? Yes, kan vi hjelpe Mosse med å rydde opp i dette rotet her? Og tanken her er jo å sette i gang førforståelse rundt det temaet, altså sortering. Lignende filmer vil dere finne overalt i skolen fra 1 til 10. Og jeg var innom en klasse, en første klasse, med en lærer som hadde drevet digital undervisning i mange, mange år, og hun kunne jo fortelle meg viktigheten, eller hvor viktig det er å stå lenge i et tema, og tørre å bruke god nok tid i klasserommet, for på den måten få med seg så mange elever som mulig. For eksempel denne filmen her brukte hun da 20 minutter på, til og med hun fikk i gang en veldig fin muntlig samtale med, eller en fin muntlig samtale, en fin samtale med sine elever. For her er jo flere måter å sortere på. Du kan sortere på størrelse, du kan sortere på farge, og du kan sortere på art. Så bruk filmene som igangsetter, tør å bruke tid i klasserommet, for i det digitale så er det fort gjort å bli fort ferdig på grunn av at du har en del oppgaver så hvor du har selvrettende teknologi. Så tør å bruke tid sånn at den underveisreisen fra start til mål blir så lærerik og god som overhovedet mulig. Det var første trinn, Dag-Petter. Jeg tror vi holder oss ganske godt innenfor tiden her. Jeg vet at vi kan hoppe oss inn på femte og norsk, for eksempel, og de nye norsksidene våre. Ja, det er jo et poeng det her med at man jobber fort, kanskje, at ting går fort i det digitale. Og som jeg nevnte innledningsvis, det tar vi konsekvensen av. Hvis man nå tenker seg norskfaget på mellomtrinnet, så kommer vi nå til å ruste opp, ikke bare der, men som et eksempel. Vi lager flere læringstider til hvert tema, og vi utvider også hver enkelt læringstid, slik at dere skal ha masse å jobbe med. Og hvis vi nå klikker inn på et tema fortelling, nå kan du scrolle litt ned, Kjetil, slik at vi ser de forskjellige typerne, eller de forteller læringssiden som er knyttet til et tema. Og her, så hvis man teller opp, så er det vel en, bare scroll litt til, Kjetil, så er det ganske mange læringssider knyttet til tema fortelling. Her får elevene kjempegod innføring, hjelp til å skrive gode fortellinger, og de får prøvd seg til å skrive fortellinger. Den første læringstiden kan vi ta en titt på. Igjen litt det her som Kjetil nettopp har også vist. Vi ønsker å inspirere, motivere
og samtidig lære elevene. Og her startet en læringstid med en fin opplevelse, en animasjonsfilm, og som da til slutt i andre enden skal denne læringstiden ende opp i at elevene skal ønske å skape sin egen historie. Vi kan spille av litt denne filmen, Kjetil. Det er mandag morgen. Klasse 5A er på vei opp til hula som ligger i fjellet Himmelknappen. Hvorfor må vi alltid ha uteskole bare fordi vi bor på verdens vakreste sted, stønner Minka. Og tråkker tungt med sekken på ryggen i nye støvler som gnag. Ulltøyet klør, og Minka er kjempevarm. Det var vel det vi rakk på den dag, Peter. Se klokken går. Okay. Det er jo kanskje Norges beste skuespiller som har stemmen der, bare for det jeg nevnte. Ja, og dette her med opplevelsen, det visuelle, er jo noe som... altså, vi har fått veldig gode tilbakemeldinger på det allerede, men vi har løftet det enda noen knepp der. Så dette her er ordentlig dyktige folk som står bak. Og det er noe med å ta elevene på alvor det også. Dette skolen skal være et fint sted å være, og et fint sted å lære. Sorry, Kjetil, nå stjaler din slogan, men det er fint sagt. Og her videre i denne læringstiden så er det da teori, lære om fortelling. Du kan klippe kjapt inn, for jeg har lyst til å vise, her ser dere også at vi nå har puttet inn ordforklaringer løpende i teksten. Det jobber vi også med å få på plass i fagtekstene i skolen. I tillegg til den vis i ordbokfunksjonen som dere også har hatt, den kommer på plass i fjor. Vi måtte bare hoppe tilbake igjen. Ok. Ja. Vi viser ikke den nå, men den er jo kjempefin, spesielt kanskje for ungdomstrinnselever. Vi har jo ordboka både på fransk og tysk og spansk, i tillegg til norsk og på nynorsk og engelsk. Ja. Jeg har egentlig lyst til videre lære om, og så er det fagord, viktige begrep når man skal lære seg å skrive. Og så er Kjetil nå hoppet inn i produksjonsverktøyet vårt, der vi kommer til å gjøre dette her på alle læringstider. Vi legger inn produksjonsverktøy slik at elevene kan skape innhold knyttet til tema de jobber med. Og her ser vi at vi har jo lagt inn en mal som vi tenker passer til akkurat det elevene skal jobbe med her. Så Kjetil, du kan jo bare vise kjapt, ja, hvis man klikker inn i en sånn tekstboks, så får man også som elev litt hjelp til hvordan man kan starte å skrive. Man kan sette inn en egen heading hvis man ønsker. Og nå er det veldig viktig å si at for elevene så er det autolagring på alt de skriver inn her og andre steder i skolen. Men du som lærer, der lagrer ikke vi innholdet, og det kan jeg godt forklare senere, men poenget er at elevene der jobber, og strømmen går, så vil alt være på plass neste gang man går inn. Men det jeg tenkte, Kjetil, du kan vise her, som også er veldig viktig med litt nye produksjonsverktøy vårt. Elevene kan laste opp egne bilder, og etter hvert som vi nå får maleren på plass, kan elevene sette inn film, lydklipp og så videre. Slik at her er det enorme muligheter for elevproduksjon. Man kan bruke de enhetene man har. Vi vil ha oppkobling eller integrasjon mot Google Drive og OneDrive. Ja, så her vil det ligge enorme muligheter, og du som lærer kan også selv initiere prosjektarbeid og sette i gang elevene med det. Nå viser vi eksempel der vi har puttet dette her inn i en læringstid. Ja. Hvis du går litt tilbake igjen, Kjetil. Jeg så bare at dette ble jo fort veldig trist, for vi hadde jo valgt å skrive en trist fortelling. Det er ikke sant. Men her ser dere elevene får mulighet først til å skrive litt om karakterene, og så kan de skrive en morsom fortelling, en trist fortelling. Så her er jo det masse rom for elevaktivitet, elevproduksjon.
i skolen. Og dette her vil vi legge da inn i læringstiden. Vi vil styre det og legge gode oppgaver inn her. Men du som lærer kan altså selv fra skolestart initiere egne prosjekter. Det kan være et tverrfaglig prosjekt også. Og så jobber vi også med at du som lærer nå skal få en tilbakemeldingsmulighet til elevene. Det satser vi også på, kommer til skolestart. Og at du, ja, som sagt, kan nei, det har jeg ikke sagt. Du som lærer kan også lage egen undervisningsopplegg basert på produksjonsverktøyet vårt. Så, kan jeg bare komme inn med en liten sånn fra siden her da, Dag-Petter? Vær så god. At dette er jo representativt egentlig for alle fag, alle trinn, denne måten å tenke læringstid og oppbygging av læringstiden på, at vi ønsker å ta opp elevene, som Dag-Petter sa, fra en opplevelse av noe til å skape noe, og at denne reisen her, altså fra start til mål, det er den som inneholder læring, og det her er viktig å bruke mye, mye tid. Og jeg sa jo også det at du kan dele alt innhold i skolen, og det glemte vi jo nesten helt. Alt læringsinnhold i skolen har jo denne del med elevknappen, så hvis du klikker på den, så kan du gjøre mange tilpasninger mot din klasse. Her er min klasse, det er basisgruppe 1A. Her kan jeg gå inn og da gjøre tilpasninger inn mot min gruppe. Jeg kan, by default så har jeg da, er hele klassen valgt ut, men her kan du da velge bort, for så velge ut de du ønsker skal gjøre dette her. Du kan ha, hvis du har flere klasser på din skole som du jobber med, så vil du da også finne dem her, så sant du er medlem av dem i din, på den lokale, feidekatalogen. Jeg surrer en stokker av seg. Så via da denne tildelingsfunksjonen her, så kan du gjøre en rekke tilpasninger. Og i prinsippet så kan du lage undervisningsopplegg her med å plukke innhold fra skolen som strekker seg over flere uker hvis du vil. Eller bare en enkel oppgave som du ønsker å dele nå med elevene dine med en gang. Eller planlegge den frem i tid sånn at den blir synlig neste uke under fra lærer hos eleven. Ja. Det blir jo, vi skal vise mye på kort tid her, men det er veldig viktig for oss å si nå at hvis du ikke har tilgang til skolen fra Kappelmann, så vil du få det på mandag. Da vil du åpne opp det slik at du, din skole, dine elever kan teste ut dette her fram mot sommerferien. Skal rekke vi litt innom 8. til nå, Kjell? Vi blir jo fort kastet ut her, så ja. Ja, jeg vil bli snart kastet ut her, men da er det jo viktig at dere kan besøke oss på stand i dag, resten av dagen, eller under de tidene hvor det er bemannet stand. Men kjapt innom norsken, for her, det er jo viktig å si, i det digitale så kan jo flere stemmer komme til ordet, og her er det plass til mye, mye mer enn i en trykt bok. Vi har jo i tillegg til de store klassikerne som inn under denne her, så vil dere finne god undervisning rundt Kielland, Fosse, Skram og så videre, og Ibsen, men vi har også plass til at moderne røster som for eksempel Trygve Skau og Insta-poesi vil da ha, får da også en plass inn i skolen. I tillegg til det så har vi selvfølgelig da vært rundt omkring og fått med oss det språklige mangfoldet. Og her har vi blant annet et herlig møte da med disse ungdommene fra Romsø som snakker kebabnorsk. Vi har jo podcaster, det er et stort, stort mangfold, og i tillegg så kan dere bli godt kjent med en samisk rapper som heter Slim Craze. Så i det digitale så er det plass til mye, og vi kommer til å bytte ut mye og etter hvert som det går ut på dato. Så skolen fra Kappelndam er i kontinuerlig utvikling. Ja, jeg har bare lyst til å understreke det her. Når vi nå, en ting er at vi skal få mye mer innhold på plass, men når vi nå har det produksjonsverktøyet som vi vil legge inn fortløpende i alle fag, så er det snart bare fantasien som setter grenser for hvor mye man kan jobbe med i skolen, og vi skal sørge for å lage gode oppgaver som man kan jobbe med inn i både produksjonsverktøyet og ellers. Så det er et viktig fokus. Så
bruk tjenesten nå når dere har tilgang til den. Og vi er jo som alltid veldig behjelpelige hvis dere har spørsmål. Så rygger enten med eller Kjetil eller Kari eller flere seg til og kan vise, kjøre et Teams-møte eller ha en presentasjon for hele skolen eller kommunen. Der er vi veldig velvillige, selvfølgelig. Så da sier vi tusen hjertelig takk for at dere valgte å følge oss en halvtimes tid inn mot helgen. Og hvis dere har spørsmål, besøk oss på stand, send oss e-post, ring oss gjerne. Dere finner kontaktinfo på sidene til skolen. Og Dag Petter, vi må ikke glemme å si at skolen vil jo etter hvert nå åpnes opp frem mot sommeren, vil den ikke det? Jo, hva det prøvde å si, Kjetil, kanskje var litt utydelig, men på mandag så skal vi åpne for de som ikke har tilgang. Og benytt den tiden godt. Dere vil få god mulighet til å se hva dere da kan få til neste år. Og tjenesten er i stadig utvikling, så det vil jo alltid komme nye nytt innhold der. Men til skolestart, som sagt, fyller det i årsplanen masse innhold i alle fall. Så gled dere. Så da gjenstår det å si tusen takk til alle lærere som har stått i et dritvanskelig år. Vi har masse respekt for dere, så håper at ting bedrer seg. Og lykke til med implementeringen av fagfornyelsen og en vanskelig skolehverdag. Så tusen takk fra Cappelen Dam til dere.